En siste tur for sesongen til Sletter. Første stopp da Fristranda på Larkollen, som til tross for september måned bader i sol. Selv om det har blitt september, så kan været være kjempefint utover høsten. Jeg kjører ganske langt ut for å kompensere for vind og avdrift, så jeg kom meg inn på Sletter. I land på store sletter det vakker natur. Øya full av historie som du finner i beskrivelsen av denne videoen. Og så synes jeg det litt imponerende da, at det faktisk finnes en utedass her. Bare pass på at du lukker døra etter å ha vært her, som det står her. Ikke la døren stå oppe for sauene. En for små og en for store. Og desinfisering og dopapir og... Kjempebra! Det her bare å gjøre det du skal. Når været på sitt beste, og det som igjen av blomster fortsatt smiler, ja, så det bare herlig å nyte inntrykkene av dette flotte landskapet. Og her noen perler for deg som lengter tilbake til vår og sommer. Sletterøyene sterkt preget av løsmasser. Men også på disse øyene stikker den spesielle bergarten opp i dagen. På store sletter har flere av de oppstikkende bergrabbene nærmest preg av rauker, altså det vil si at isen har etterlatt søylelignende bergrunnsformasjoner. Mest utpreget dette på nordvestsiden og lengst syd. Også på sletter forekommer sporadisk elg og rådyr, men bare i kortere perioder. Mink forekommer regelmessig, hare og rev sporadisk etter isvintre. På denne Sletterøya det ikke lov å gå i land mellom 15. april og 15. juli. For her det hekkende sjøfugl. Og dere må holde dere 50 meter fra land. Så her det strengt. Men utover nå da, så i september så kan dere komme. Og det selvfølgelig viktig å ikke forstyrre dyrelivet på disse øyene. Og da det kanskje greit å holde seg til å være her i etterkant av sommeren. Drømmestedet mitt. Når vinteren kommer, vet du, og høsten og sånt, da kan vi leve på dette lenge. Vi kan sitte og kikke på filmer og greier og kose seg. Ja. Det ingen tvil om at dette her et veldig vakkert sted, og at vi skulle være ute i skjærgården i Østfold. Det jo ganske snålt da. Det ikke Lofoten liksom. Nei. Men det faktisk veldig fint her. Og det så spennende å gå rundt her, for du finner liksom noe nytt hele tiden. Og det sånne små, smale ganger. Hit, men ikke lenger. Det altså sydspisen av øya. Her ender det. Her det bare vann lenger ut. Og rett ut der sola skinner, der ligger Færder. Dit har jeg ikke tenkt meg. Det litt for langt.
Her kan jeg faktisk sitte til sola går ned, men jeg skal jo hjem også, så det er noen som venter på meg på jobben sannsynligvis. Det er haglepatroner vel. Det har kanskje vært jakt her. Nå har jeg funnet et av de mest perfekte stedene. Her ligger det en sånn halvsirkel. Så hvis du legger deg her, så er det helt vindstille. Og så har du da sola som snart går ned i vest. Da får du solnedgangen, vet du. Jeg har ikke tid til det, jeg må hjem, så sånn er det. Se her ja, her har du et svært høl. Under siste verdenskrig var det som kjent knapphet på de fleste matvarer. Og på sletter gikk store bølinger med dyr, og representerte en stor fristelse for mange. Og for å vokte dyrene mot tjuvslakting ble det derfor satt opp ei vaktbu nordvest på sletter. Og den bua den ble stående noen år etter krigen, men ble altså revet en del år senere. Sterkt forfallen og ødelagt. Fra sletter og ut tilbake til Danmarksøya og Larvån. Det går ikke fort nå, men vi kan ta det litt til. Så bra dette her. Ja, nå er det ikke langt igjen. Der har vi Danmarksøya, og inn der skal vi her. Takk for følget. Vi ses igjen i neste video.